Vi skal gjøre en også en veldig sjef. Jeg veldig så sjelig her, vet du. Jeg liksom, jeg elsker sånne ting som bare sikkert sitte og jeg sitter og sitter på mye på barnerommet mitt, eller ungdomsrommet var det kanskje. Var det ungdomsrommet, barnerommet, det var ikke bra. Det sikkert mange som har gjort det. Og denne neste her en vise som Chaprel skrev på 60-tallet. Og den så sår, den heter «Nu mig kittet på» på fransk. På norsk fikk den i hvert fall en nynorsk tekst. «Går ikke fra meg nå?» Ja, man kan le, men det grusomt. Jeg ble litt glad da jeg leste en intervju med Chaprel, hvor han skrev at den ikke... Han tenkte egentlig ikke på den som noe veldig, den en veldig såre sånn... Det heter jo «If you go away», liksom. Hvis du går, alt det forferdelige som skjer. Men så godt som alt blir hvis du bare blir. Alt jeg skal gjøre for deg, hvis du ikke går fra meg. Men så mente han at det ikke bare det at den kjærligheten som forlater deg, den vonde, triste forlater, men også den kjærligheten som så inderlig at liksom, bare du tar den tur i butikken, så det så smertefullt. Du må være hos meg hele tiden. If you go away. Det var en voldsom validerelse som blandet seg da inn i tonene. Ja, alle skal få med. If you go away on a summer's day, then you might as well take the sun away or the birds that flew in the summer sky. When our love was new and our hearts were high, and the day was young and the night was long, and the moon stood still for the nightbird song. If you go away, if you go away, if you go away. Thank you.
For what good is love without loving you?